Hei alle sammen, jeg Tina Mandelia. I dag har vi med oss Beatrice Neves, og du ser på Up Close TV. Ok dere, wow. I dag har vi med oss en veldig spesiell gjest. Det er Beatrice Neves, aka Beas Verden, på YouTube. Kan du fortelle litt om deg selv? Vet du hva? Jeg er en 17 år gammel jente som bor i Oslo. Driver med YouTube, og jeg driver med en kanal som heter Close TV, ja. Ok. Nei, ja, men så gøy. Så artig. I dag skal du da ha den gleden av å bli stilt 20 spørsmål av Moa. Ja. Og spørsmålet er du klar? Nei. Nei. Da tar vi det likevel. Er du klar? 3, 2, 1. Singlet eller t-skjorte? Singlet. Blond eller brunette? Brunette. Regn. Hva? Drømmedate på La Playa, stranden. Sim! Astrid eller Julebergan? Astrid. Nei, begge. Favorittlåt eller favorittlåt akkurat nå? Galantis låt. Merker du? Hukken? Brekka. Parfume eller deo? Parfume. Pop eller rock? Pop. Favorittrett? Taco. Taco. Instagram? Instagram? Hva er det? Jeg får ikke bort det! Bad girls eller nice girls? Nice girls! LA eller New York? LA! Caps eller lue? Lue! Apple! Android? Apple! Favorit YouTuber? Deg! Britisk eller amerikansk aksent? Britisk! Kjendis crush? Isak eller? Shawn Mendes! Jeg fikk ikke rekorden. No shit. Jeg håper ikke du slår meg, altså. Det her var ikke dumt. Men det var ikke det beste heller. Ja. Jeg beklager, folkens. Men det var veldig moro. Ja, det var veldig moro. Det var dagens gym, ja. Ja, jeg var veldig nysgjerrig, faktisk, for svarene dine. Tusen takk for at du kom i dag. Jeg håper vi ser deg senere også. Ja, det er jeg sikker på. På showet. Og husk å abonnere på Up Close TV for alle de nyeste oppdateringene. Du vil ikke gå glipp av disse oppdateringene. Å ja, jeg skal fortsette. Gi videoen en tommel opp, og hva sier vi da? Å ja. Vi ses neste gang. Ses!